Og valget er vanskelig. Det vil si det er det ikke, for det er Totte Dahl. Han har vært my man i alle år. Helt siden jeg var, vet ikke, 14-15. Snippet. Snippet skal du hete. Totte Dahl Snippet. Your Pokemon stretch out his body and is relaxing. Så koselig. Se så glad Totte Dahl er. Han er bare så sykt klar for å bare stikke ut og banke folk. Jeg er livredd for å miste Snippet. Hvis jeg gjør det, så får hele denne serien her en mørk turn. Oh my god! It's happening! Snippet is evolving. Det er Bam Bam fra Flintstones. Skal vi ikke dvele over puberteten? Oi, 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 oi! Stopp pressen, folkens! Vi har en Feraligatr. Du og jeg, Jonathan. Du og jeg. Trying to take its foe with it. Det er ikke greit. Herregud, hva er det for noe? Hva gjør det? Nei. Nei, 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 nei. Nei! Nei, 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 nei! Er det en ting? Nei, Snippet! Snippet er jo hva det har vært min. Snippet har jo vært min, herregud, nei, nei, nei. Er det liksom bare sånn garantert? Herregud, ting gikk så veldig bra, og så bare... Og så mistet jeg Snippet. På målstreken, Snippet! Vet du hva, Nå er det bare, holdt på å si, bare pakke sammen, altså. For dette er ikke greit. My best friend. Du var den beste Pokémon, Snippet. Du var rett og slett bare den beste Pokémon. Nå fikk jeg ikke med meg hva jeg skulle sende ut en gang. Nei, vet du hva? Det var en så utrolig kjip måte å miste Snippet på. Det gjør ikke an. Kunne liksom, altså det var det verste som kunne skje. Og så skjer det. God damn you. Åh. Det funket ikke i det hele tatt, så det er jo greit. Hva er jeg som er bra mot Vileplume? Egentlig ingenting. Noe som jeg ikke har Snippet! You motherfucker! Skal vi bytte ut, eller skal vi prøve å halde ut? Vi får prøve å halde ut litt. Bare fortsette å crunche. Kanskje vi får en critical. Eller noe sånt. Defense fell er fint. Så lenge du bomber med stun spore, så er vi på G. Jeg har ikke tenkt å tape det her, selv om jeg mistet Snippet. På noe som helst måte. Nå har du så mye lavere defense enn du hadde, så du kan bare ha det så godt. Slutt å gi meg sånn stønn-drit. Det er ikke greit, faktisk. Jeg tror ikke en quick attack tar den. Hadde gått om å prøve. Jeg tipper den bruker noe sånn full restore-tull. Så vi... Nei, det gjorde den ikke. Da kunne jeg brukt en quick attack, men jeg stoler ikke helt på det. Hi doggy can't move. Da har vi en til, for jeg tror ikke Vileplume har noe som kan varslutte meg. I hvert fall ikke ennå. Oi! Nei da. Der, vet du. Der fikk du deg inn på fleisen så hardt at du nesten... Jeg vet ikke lenger, jeg klarer ikke å... Jeg er så sykt skuffet over å ha mistet min beste venn. Houndoom. Det er Dark. Det er Dark. Er det noe som er bra mot Dark? Får vi bytte til... I hvert fall ikke Ray. Ray er ikke bra mot Dark. Men hvis vi healer Muscle... Kanskje det er en god match. Nå blir dette her en... Hvis jeg vinner, så blir det til og med da blir det en liksom hul seier. Fordi jeg mistet min beste venn. Dette monster av en trener. Som tok på verdens feigeste måte. Tok bestevennen min med seg. Det... Nei. I have no words.
Nå faktisk den Pokémonen her sterkere, altså høyere level enn min. Oi, ok. Earthquake, kanskje funker. Slutt med sånne vanskelige, skumle ting. Jeg har ikke lyst til å miste flere nå. Please. Nei! Også Muscle. Jeg visste at de første kampene var bare sånn der, nå skal vi tulle med deg og late som at dette her kommer til å gå kjempebra. Shake moves. Hvis den fire, så kan vi bruke Hydro Pump. Det kan vi. Kanskje også noe Dragon. Det vet jeg ikke om funker. Jeg vet at det skummelt å sende ut en Psychic mot en Dark, men de andre jo både svake og diverse. Nå har jeg mistet to av de beste her. Dette her ser ut som det kan gå I dass. Vi må bare satse på Ray. Jeg tror ikke den one-shotter. Selv om den har noen crazy dark moves, så tror jeg ikke den one-shotter. Vi må bare prøve en hydro-pump. Håper den for guds skyld treffer. Den traff. Jeg tror at Houndoom også fire, nemlig. Basert på... Ja da, det var ganske bra. Men... Forutsetter at vi treffer igjen, med et move som ikke alltid treffer. Og så har du Crunch, og det jeg heller ikke spesielt fan av, kjenner jeg. Ok. Vi overlever en Crunch til, det vil si nå fikk vi mindre defense. Spørsmålet om Dragon Pulse bra nok til å one-shotte han nå. Fordi det treffer oftere enn Hydro Pump. Vi prøver. Hvis jeg mister Lugia nå, så det over. Da det helt over. Og så har du fuckings litt rann HP igjen, vet du. Nå kommer jeg til å bli drept. Jeg kommer til å dø. Fy f***. Nå er det over. Det var hit vi kom. I Nuzlocke. Og det kunne vært unngått, vet du. Det kunne faktisk vært unngått. Ok, bruker en full restore aller først på Hydoggy. Hvis jeg klarer den kampen her, så jeg på en måte... Da har jeg tre Pokémon inn I siste kamp, og det kommer ikke til å gå. Det gjør det ikke. Nå vel ikke Flamethrower så bra mot Hydoggy I det minste. Men ja. Greit. Quick Attack I hvert fall. Det burde få Houndoom ned. Vet ikke hvor mange jeg har tatt en gang av den fighten her. Var det siste, eller det flere? Umbreon har du også. Så bra. Du må bare fortsette med Hydoggy da. Ta en heal for sikkert skyld. Nei, det stemmer det. Det er samme. Samme Umbreon som du begynte med. Det var sånn det var. Nei, jeg tar ingen sjanser. Jeg skal heale. Jeg skal I hvert fall avenge stakkars Snippet og alle hele resten av gjengen. Det så fort du snur, ass. Du har total kontroll, og så bare rakner alt på én kamp. Det sånn det blir, sånn det går. Ok, vi skal I hvert fall ta han her med en... tør ikke å bruke Thunder, fordi det kommer nok ikke til å treffe, så vi kjører Spark. Håper det nok til å gjøre en dent I hvert fall. Det var ikke så mye mer enn en dent. Så kanskje vi skal bruke noe annet enn det. Vi ser... Dark bra mot Dark? Sikkert ikke. Så vi kjører Thunder. Og det traff. Det I hvert fall noe... Hadde ikke sagt nei til en critical eller noe sånt. Det gikk bra I hvert fall. Vi tok Umbreon ned. Well, aren't you good? I like that in a train. Ja, du liker så bra. Utrolig innholdsrikt det du sier nå. It's only the selfish perception of people, truly skilled, ble ble ble, jeg har ikke lyst til å si det du sier engang, fordi du har drept alle de beste Pokémonene mine, så fuck deg. Nå er jeg så down. Dette her jo bare helt krise. Jeg må jo bare fortsette, jeg må bare prøve. Og tape mot Lance.
Jeg har liksom, jeg har en level 46 high doggy, og så har jeg en Cthulhu og Flemp. Flemp har ingenting bra. Cthulhu har noe bra, sånn bra-ish. Og high doggy den eneste som faktisk bra. Ok, let's go die. Hello. Det gir så mening at dere Elite Four, og så dere fem. Hadde vært fire, så hadde jeg vinnet nå. I've been waiting for you. I knew that you, with your skills, would eventually reach me here. There's no need for words now. We will battle to determine who is the stronger of the two of us. As the most powerful trainer and as the Pokemon League champion, I, Lance, the Dragon Master, accept your challenge. Ja, det oss to, da. Det deg og meg, Lance. Taper på målstreken mot Lance. Skal i hvert fall klare å ta ut en Gyarados. Den har vel en dobbelt weakness mot High Doggy. Med både flying og vann. Så det synd du var sånn rar type nå, Gyarados. Som ikke gir mening i det hele tatt, for nå skal du få en spark i fleisen. Igjen så tør jeg ikke å bruke Thunder, fordi det treffer så sjelden. Og så ble du paralyzed, vet du. Kan du smake på den. Tenker jeg vi fikk i hvert fall en ned. Da har vi i hvert fall gitt Lance noe å smake på. Dragonite, da. Vi går rett på Dragonite. Så bra. De har vel så å si ingen weaknesses. De har Ice, men det har jeg ikke lenger. Jeg har vel ikke noen Dragon Moves heller. Det er jo High Dog jeg har sjans med. Og når jeg sier at jeg har sjans, så har jeg ikke sjans mot en level 50 Dragonite, så det går jo ikke. Ærlig talt. Dark bra mot Dragon? Det tror jeg ikke. Men det jo ikke Lightning heller. Men Spark kan jo Paradisen, så vi prøver det. Vi prøver det. Gjerne få en Paradise nå, så vi... Oi, herregud. Hva gjør Outrage da? Det en sånn fun one-shot? Ikke langt unna. Neida, det var en one-shot, vet du. Det var det. Da det over, folkens. Nå har jeg bare to små igjen. Så vi ser om Cthulhu klarer å poison you to death. Og det vet jeg allerede svaret på. Det svaret nei. Ja, ja. Det var det, folkens. Hva skjer med Outrage? Det bare sånn one-shot move til 1000? Ja, ja, Flemp. Ja, ja. Vi gjorde det vi kunne. Shadow Ball. Men vi tappte mot champion. Det nesten noe poetisk i det også. Vi kom så langt. Det greit. I accept my fate. Det var jo hit vi kom. Og det får sånn være. My one regret is that I didn't hydro pump. Det betyr, folkens, at en eller annen gang etter sommerferien, altså i august,
så har vi en stream der en haug med heldige Patreon-backere kan bli nye eiere av alle Pokémonene som har dødd I denne serien. En av dere kommer til å få Snippet. En av dere kommer til å få Ray. Dere kommer til å få mine beste venner. Jeg kan bare håpe at dere tar godt vare på dem. Og du Patreon-backer, så får du nærmere informasjon om hvordan den exchangen vil finne sted. Det vil skje I august, så stay tuned for det. Pokémon Nuzlocke over for denne gang. Jeg kom lenger enn jeg trodde jeg skulle gjøre da jeg startet serien. Sånn sett fornøyd, men tapte mot The Champion I Elite Four. Jeg tror jeg skal ta et skritt tilbake fra Nuzlocke for en god stund, hvis jeg noen gang Nuzlocker igjen. Nå føler jeg meg ganske krøket av det som har skjedd, men det var sånn det gikk, det var sånn det måtte gå. Vi ses I neste serie på kanalen. Det kan hende det blir noe Let's Play-greier igjen, etter hvert. Vet ikke helt hva det blir, men vi har noen ideer på gang. Det blir ikke Pokémon-relatert, men det kommer nok noe nytt I Let's Play Spirit. Så till next time, takk for meg, og ha det bra.